Nordland, Troms og Finnmark. Nordland, Troms og Finnmark. I serien sanger som ennå ikke har vært laget, som jeg mener burde absolutt laget, har vi nå kommet til sangen om våre tre nordligste fylker. Nordland, Troms og Finnmark. Nordland, Troms og Finnmark. Nordland, Troms og Finnmark. La, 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 la. Nordland, Troms og Finnmark. Nordland, Troms og Finnmark. Nordland, Troms og Finnmark. Ta, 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 ta. Harald, hva er det du driver med? Jeg bare lager noen opptak. Det er barna. Det er barna. Du vekker barna? Kan du holde opp med deg? Ja, ja. Jeg er ferdig med deg. Ja, måtte. Måtte.